fire. Øving fire, den ligger her et sted. Ideen var, vi har en tabell, en aksess-tabell, med fire felt. Det første feltet er et bilnummer. Det neste feltet er en dato, så det er et beløp, og så det er en beskrivelse av hva beløpet gjelder. Ok, vi skal lage en rutine som leser den tabellen her. Så skal vi summere opp de totale utgiftene for hver bil, og det skal skje i et array. Ok, det jeg starter med da er å så lage den tabellen. Da sier vi create, og så sier vi table design. Og det første feltet, det var ID. Det var en tekst. Det neste feltet var dato. Og det kan vi ha som en date. Og så var det beløp. Og ja, er det hele kroner, så sier vi, men vi kunne jo si at det er number. Og så kan vi si at det er en double her, så tar vi med decimaler også. Og det var utgiftstype, som gjør seg en tekst. Da har vi laget den tabellen. Ja, og jeg vil kalle den utgifter. Kan vi legge inn data her? UR1 dato, ja, 10.09.14, løp 320 kroner, vask. UR2, 10.09.14, det var beløp 3456, og det var service. Og så har vi UR1 igjen, som den 12.09.14 har kjøpt bensin for 500 kroner. Ja, drivstoff, sier vi. Det kunne være enn det var diesel. UR2. Kan jeg skrive på samme måten. De har den 15.09.14, så har vi betalt 5000 kroner i forsikring. Og så sier vi UR2. Har den 15.09.14 også kjøpt bensin på 700 kroner, drivstoff. Og så har vi UR999, har den 15.09.14 for 100 kroner. Hva har de kjøpt for 100 kroner? Viskere. Nei, til hva har de fått for 100 kroner? Ingenting. 300 kroner. Materiell. Ok, da har vi noen data. Lager vi den, og så skal vi lage formen. Så må vi lese oppgaven på nytt. Lag en rutine som leser tabell utgifter. Ok, det har vi gjort 1000 ganger før. Vi må ha en sånn oppgitt standardsett, eller sett som peker på tabellen. Vi må si did det her, do while not end of file, les hele fil. Skal vi summere opp de totale utgiftene for hver bil? Men nå må vi begynne å tenke. Det første vi skal gjøre er å åpne denne kitpakken, og det den er laget som vi kan, ikke kan åpne på en fornuftig måte. Skal vi se. Da. Ok. Do while not end of file. Hva får vi nå? Vi leser en ny utgiftspost. Ok. Da må vi spørre oss,
Er det her en ny bil? I så fall legg inn bil fra før. Tell opp. Det er de to alternativene vi har. Hvor eller ny ID kan jeg si for å være helt generell her, et nytt bilnummer. Jeg må ha meg etter greie. Private utgifter S utgifts ja, utgiftstype. Utgiftstype, hva er det for noe? Den må ha bilnummer, en ID. Den må ha en dato hvis vi skal med det. Det må ha et beløp. Og det må ha en utgiftstype. Ja. En type. Ja, vi kan ikke bruke ordet type. Vi har en utgift, sier jeg her. Utgift sort, får vi kalle det her da, i og med at jeg kalte den utgiftstype. Nei, skal vi gjøre det her? Vi kaller denne her for utgifts... Hva er det her for noe? Det er en ID-type, hva vi kaller den? Og da kan jeg kalle den utgiftstype. Litt mer fornuftig navn. S ID-type. Ok, hver ID, og grunnen til at jeg skriver ID, ikke bilnummer, er at i neste gang så skal dette her være utgifter. Men i første nummer, så, første omgang, så i hver post har vi et bilnummer. Og vi vil ha et array her, i oppgave B, eller hva var det? Oppgave B, ja. Da vil hver post eller element her er en bil. Identifisert med bilnummer. Så hvis det i den fil vår finnes 94 biler, så ville vi etter å ha lest filen ha 94 poster der, forutsatt at det er utgifter på alle bilene. Så hvis det finnes 94 biler i den filen som har utgifter, så vil vi ha 94 poster her. En for hver bil. Problemet er at vi vet ikke hvor mange biler vi har. I noen sammenhenger kunne det hende at du hadde et register som da alle biler var lagt inn. Og da kunne du bare bruke det. Lese bilregisteret og opprette array. Men det har vi ikke. Vårt problem her, vi har bare denne filen. Og det viser fordelen med det, for da slipper du å registrere en ny bil. Du kan bare ta den med inn og begynne å føre utgifter på den. Så må systemet holde orden på det her. Ok, når vi leser et nytt bilnummer her, hva skal vi da gjøre? Jo, når vi leser et nytt bilnummer, det gjør vi her. En ny utgiftspost. Så leter vi etter bilnummer i utgiftertabellen. Utgifter er litt dumt, for vi har masse utgifter. Vi har, hva skal vi kalle det her da? Dette her er jo poster, ja. Det var akkurat det jeg tenkte på i går. Vi må ha noe generelt. Jeg kunne kalt det biler, men jeg har liksom litt luktet på den neste oppgaven nå.
Og så har jeg tenkt at den, da er det ikke biler lenger, da er det utgiftstyper vi snakker om. Så la oss kalle det poster da. Men vi er enige om at en post beskriver nå i første omgang en bil. Vi leser en ny utgiftspost fra tabellen, leter etter bilnummer i postene våre. Og da har vi to muligheter. Vi finner, da er det oppdatert, beløp. Finner ikke, legg inn. Vi har vært borte i det her før, og da er oppgitt av det R-et her, så vet jeg ikke hvor mange biler, forskjellige biler jeg har. Derfor må jeg ha et dynamisk R-et. Så jeg vet jo det, at dette R-et mitt må være dynamisk. Så vi må ha en knapp her. Og den skal hete yes, utgifter per bil. Og så må vi deklarere den typen vår. Private er det sånn? Og kalte vi den typen vi kalte den på ID-type. Vi kan kalle den post-type. Ja, det var rett. Og der skulle vi ha en ID som er en string, det er bilnummer. Heter kommentar at det er bilnummer. Så var det en dato, og det er en date. Og så var det et beløp, som er en double. Og så var det utgiftstype. Som er en string. End-type. Og så må vi lage dette R-et vårt. Private poster. Og siden jeg ikke vet hvor mange bilnummer jeg har, så lar det være dynamisk. Yes! Da har vi gjort det som vi skal gjøre, og så kan det hende at vi trenger antall poster S integer. Hvor mange poster jeg har. Denne kan egentlig unngås, altså hvis du bruker upper bound og lower bound på sånne greier. Men jeg synes det er mye greier å vite hvor mange jeg har. Ok, hva skal vi gjøre her? Jo, vi skal lese den utgiftstabellen den vi nettopp lager. Så vi sier vi trenger en sånn string, og så trenger vi et datasett som jeg kaller standardset, recordset, og så må vi lese alt, select stjerne from utgifter, vi trenger ingen sortering her, set standardset lik current db.openrecordset string sql. Ok, når den setningen blir kjørt, så lager Visual Basic et recordset, altså en liste av postene i den tabellen. Og så nå har jeg sagt valgt alt fra utgifter, så nå får jeg en oversikt over alle utgiftene inni den der. Og så sier jeg vid standardset. Ok, det er bare for å slippe oss å prefikse hele veien gjennom. Og så sier jeg do while not end of file. Ok. Nå har jeg kommet til aller første posten i fil. Og vi vet at det består av et bilnummer, en dato, en utgift og en type. Nå må jeg da sjekke
om bilen finnes. Det kan jeg gjøre her, men det gidder ikke jeg. Jeg sier call set in. Og hva skal jeg sette inn? Yes, bilnummeret, dato, beløpet, det kalte det, jeg håper det, og utgifttype. Ha. Og så skal jeg flytte til neste rekord. Loop close fill envid. Det jeg har gjort nå, jeg har egentlig lest hele filen, satt inn de postene jeg har lest, men jeg har ikke laget den der. Men fordelen med det her er at vi strukturerer og dekomponerer jobben. Så nå, denne tar seg av å lese filen. Denne her, den skal gjøre jobben vår. Vi deklarerer den oppi her som en private sub. Jeg skal ikke returnere noen verdi. Og første parameter, det er en ID, det er en string. Neste parameter kaller jeg dato, as date. Tredje parameter er, ja, variable, det er et beløp. Ja. As double. Og siste parameter var en utgiftstype, as string, og der glemte jeg å skrive variable. Yes. Private sub set in. Jeg husker ikke syntaksen heller her. Ok. Det som skjer er at for hver rekord så kaller vi denne, og denne skal gjøre jobben. Ok. Vi må sjekke om denne ID-en ligger her fra før. For i lik 1 to antall poster. Og antall poster, den er definert der oppe og er tilgjengelig i hele modulen. I derimot deklarerer jeg her, og den er kjent bare inne i prosedyren her. Ok, hvis poster av i sin ID er lik den ID-en jeg har på vei inn. Ingen ID. Den ID-en er den jeg henter fra R-greier. Den ID-en er den som kommer her. Da har jeg funnet den fra før. Yes. Og hva skal jeg gjøre da? Jo, da skal jeg si at vid poster av i, da skal jeg si at beløp, ja, og kalle den beløp, det er ikke beløp, den heter sum den. Og det er, ja, jeg trenger ikke den viden, det er litt sånn overkill. Det er sum, det er ikke et beløp, det er poster i sin sum. Pluss beløp. Ha. Det er ingenting, vi skal ikke egentlig bry oss om dato og utgiftstype her. Kan legge inn, ja. Nei. Egentlig så trenger ikke vi datoen her, vi vet du. Vi trenger ikke den heller. For spørsmålet er, hva er, hvis vi ser på oppgaven, skal ikke løse med den. Summer opp de totale utgiften for hver bil. Vi trenger ikke de andre postene vi. Så veldig ofte når du sitter og programmerer, så hiver du inn ting, og så finner du ut du trenger ikke likevel. Vi trenger bare en sum vi per bil. Ha. Da trenger ikke noe, da er den ferdig. Exit sub, da hopper vi ut. And if next i. Fant ikke i det.
Hva gjør vi da? Da legger vi den inn. Antall poster lik antall poster pluss 1. Og så tar vi read in, reserve, poster. Der. 1 til antall poster. Ok, og så må vi si poster av antall poster er lik sin ID. Det er lik inngående ID. Og så må vi legge inn beløpet. Så har ikke jeg en B. Og jeg sum heter det, ja. Er lik beløp. Yes, nå har vi forenklet veldig. Ideen er, vi har et en type her som har en ID og en sum. Vi har laget et array poster som er dynamisk og består da av null poster i utgangspunktet. Antall poster bør vi sette, for den vil vi sette til 1 automatisk, men vi setter den til 0 vi får sikkerhet. Det er 0 automatisk, men vi setter den til 0 for sikkerhets skyld. Så velger vi alt fra utgifter, oppretter et rekordsett for å få lov å lese deg, går gjennom rekordsettet, rekord for rekord, tar første rekord og skal sette inn ID og beløp, og utgiftstype trenger ikke vi, for de bruker vi ikke. Så vi kan forenkle her, vekk med den, det er bare beløpet og ID-en vi er interessert i. Når jeg har lagt inn dato og sånne ting, så er det ofte det realistisk, så kan hende du skal bruke det i andre sammenhenger. Ok, call set in ID-beløp, vi går bort hit, så går vi for I lik 1 til antall poster. Hva skjer første gang? Antall poster 0. Kan du gå fra 1 til 0? Nei. Det blir ikke den utført. Du går rett ned hit. Antall poster telles opp med 1. Du lager et array som går fra 1 til 1. Du legger ID for den første bilnummeret inn i element 1, og beløpet legger du inn i summen elementet. La oss si vi leser neste. Da går vi fra 1 til 1. For nå antall poster 1. Hvis vi fant bilen, så oppdaterer vi beløpet og hopper ut. Hvis ikke, så kommer vi ned hit, legger inn bil. Det har vi ikke gjort. Vi har ikke gjort noe med utskrift eller noe som helst. Skal vi se hvordan dette funker? Ta en debug. Det er bra. Så går vi tilbake hit. Og så går vi view og trykker vi på knappen. Ok, antall poster settes til 0. Det første vi leser er UR1, 320 kroner. Nå er det vi da eneste. Da overføres kontroll hit, og ID, opprinnelig blank, beløp, ja, den skal nå bli UR1. Og beløpet blir 320 kroner. Og siden det står by val, så får ID startverdi UR1, og beløp på startverdi 320. Så går vi fra I lik 1 til 0, og det går ikke an, så vi hopper helt ned hit. Vi har altså 0 biler i array vårt. Vi øker nå antall poster, antall biler egentlig med 1, array går fra 1 til 1, legger inn UR1 på første bil og 320 kroner på første bil. Da går vi opp hit og så leser vi neste rekord. Det er UR1 det også, og beløpet 500 kroner.
gå opp hit, gå fra 1 til 1. Er den første ID-en i R-greiet lik den ID-en vi har nå? Yes, dette er bil UR1. Hva gjør vi da? Da tar vi det beløpet fra istre, 320 kroner, legger til 500 og får 820 kroner og går ut. Neste post vi leser er UR2. Beløpet er 3456. UR2, 3456. Nå har vi fortsatt bare én post. Den som ligger her, er det UR1, og det er ikke like UR2. Så vi går opp og ut. Øker antall poster, egentlig antall biler, til 1. Så nå er det blitt 2. Øker med 1, så nå blir det 2. Lager et R-ray fra 1 til 2. Nå er det veldig viktig at vi har preserve, ellers blir det nye R-ray nullstilt. Men det vil vi jo ikke. Vi vil jo ha med det som lå der fra før. I post 2 legger vi inn ID UR2. Vi legger inn beløp 3456. Da er vi ferdig med den. Neste rekord, det er UR2. 5000 kroner. Vi har to poster i vårt. Første posten heter UR1. Nå leter vi etter UR2. Ingen likhet. Neste posten i vårt heter UR2. Det er det vi leter etter. Så vi tar det beløpet på 3, 4, 5, 6, legger til de 5000 kronene, og får til beløpet 8456 og går ut. Neste post, UR2 igjen, 700 kroner. Finner ikke det første gang, finner det andre gang, legger til 700 kroner og går ut. Ny bil, UR999, 300 kroner. Ok, vi har to poster. Den første er UR1, ikke UR999. Den andre er UR2, ikke 9999. Altså må vi gå ned hit, legge inn den tredje bilen, legge inn ID på den og beløp på den. Og da har vi lest hele tabellen, og vi går ut. Er det her greit? Det er veldig viktig at det her er greit, for det her er typisk ting vi gjør når vi programmerer, og det er også typiske eksamensoppgave. Er det noe som er uklart, så... Hva? Ja, altså du må programmere selv. Men det vi gjør her, vi utnytter dynamikken. Se her. Det her er veldig viktig. Jeg lager et array. Hva? Jo, det er en samling variable som er indeksert. Og jeg kan selv fortelle hvor indekser skal være. Jeg pleier å gå fra 1 og oppover. Men siden det ikke står noe om indeksene der, for her skulle det egentlig stått fra 1 til 10 eller et eller annet. Og hadde jeg sagt fra 1 til 10, så hadde jeg fått 10 variabler. Hver heter poster. Den første heter poster 1, den andre heter poster 2, den siste heter poster 10. Men nå har jeg valgt å ikke si det. Hvorfor har jeg ikke sagt det? Jo, for jeg vet ikke hvor mange biler det er. Hadde det stått i oppgaven at dette firmaet har 100 biler, ha, det er veldig enkelt. Da kunne vi skrive 1-200. Men da ville ikke programmet virke hvis du kjøpte en bil til. Så det er ulempen med å vite hvor mange biler det er. Nå vet vi ikke det. Så det må vi egentlig finne ut etter hvert, da, det er det som er poenget vårt. Jeg kunne sagt S-integer her. Da ville det vært heltall. Men problemet er at jeg har lyst til å lage to ting. Både bilnummeret, ID-en, og summen. Altså kan jeg ikke skrive integer. Jeg hadde hatt en annen løsning. Jeg kunne lage to array. Jeg kunne lage private bilnummer, S-string, private sum, S-double. Så jeg kunne lage to array. Men da måtte jeg
Ridi mitt begge to. Og det er på en måte litt lurt å slå de sammen, de to tingene, for de har noe med hverandre å gjøre, sant? Så jeg lager en ny datatype som ikke er integra, det er ikke dobbelt, det er ikke string, det er en datatype som er posttype. Så jeg har laget selv min egen datatype. Den består av en ID og en syn, og de henger sammen. Så nå har jeg laget da dynamisk array av den typen. Så hvert element vil ha de to egenskapene, ID og syn. Og så går vi ned til hovedprogrammet her. Når vi trykker på knappen, så kjører vi det programmet her. Antall poster skal fortelle meg først om hvor mange biler jeg har. Hvor mange biler har jeg? Ingen når jeg starter. Så det er null. Så lager jeg en SQL-setning som sier hent alt som finnes i tabellutgifter. Stjerne betyr alt. Her kunne jeg hatt sagt begrensninger og sånne ting ved dato. Det kan hende vi i senere oppgave får vite. Det skal vi sikkert gjøre senere i dag. Kan godt vi forsøke. Hva hvis vi har et spesielt datointervall, eller hva hvis det gjelder februar eller mars, eller hva det er for noe. Sånn at det kan hende vi vil ha oppdelt disse utgiftene på månedsvis, og ikke bare på årsbasis, sånn som vi har nå. Men forløpig så har ikke vi det, så vi sier hent hele dritten, alle data. Så må vi fortelle Visual Basic at vi skal hente fra en tabell, og det gjør vi ved å åpne et rekordsett. Hva skal vi åpne? Jo, det ligger inne her. Det er select stjerne fra utgifter. Det står der. Og så, hva skal vi bruke for å peke på det datasettet? Jo, vi bruker den standardsett som vi definerte der. Så vi vet at standardsett, det er et rekordsett. Altså, det peker på alle de postene som finnes i den tabellen som heter utgifter. Jeg lager en vid, og det er bare for å slippe å skrive standardsett hver gang jeg skriver punktum her. Eller uten vidden måtte jeg skrive standardsettet, standardsettet, standardsettet. Jeg liker å bruke vid, ikke om andre grunner, ikke bare for å slippe å skrive, men det er klart at herfra til hit så jobber vi med det datasettet. Utenfor så eksisterer ikke det. Ok, vi vet at det datasettet kan bestå av mange linjer, så vi sier do while not end of file. End of file den blir true når vi kommer til slutten av tabellen. Hvorfor det er et end of file, det er for historiske grunner. Det kunne hette end of table eller noe sånt, det var litt bedre nå. Men la oss glemme det, det heter end of file. Den er false så lenge vi leser, men på, kom til siste linje i tabellen, da blir den true. Og ikke true, det blir false, da stopper vi. Så det jeg sier her, les inntil du kommer til slutten av filen, eller tabellen. Ok, vi leser en og en rekord om gangen, og vi leser første rekord, og hvis vi hadde sett på denne der tabellen vår, så har den en ID, og den har et beløp. Den er også data- og utgiftstype, men det er ikke vi interessert i. Vi er kun interessert i ID-beløp. Så sier jeg for hver ID og hvert beløp, kall denne subben. Hva betyr kall? Jo, det betyr at kontroll blir overført herfra og opp til den subben. Og så sier jeg, hent neste linje, og gå rundt og rundt og rundt, inntil du har lest hele datasettet, og så lukk det. Men nå er vi interessert i å se på hva som skjer når vi kaller setting. Så call setting, det sier at vi skal basic overføre kontroll til subben som heter setting. Den er der. Hvis vi ikke hadde noen sub som er setting, så ville vi fått feil her. Den subben der har to parametre. Den første er en ID, som er en string. Det neste er et beløp, som er en double. Og jeg kaller den med to parametre. Det må være overstemmelse her. Har jeg tre ting her og to der, så vil det gå til DAS. Har jeg to ting her og en der, så vil det gå til DAS. Jeg sier den første, den ID-en her, som er en lokal ID som gjelder herfra til hit, i den subben, den skal få verdi lik ID fra datasettet. UR1 for eksempel. Beløp her, jeg kunne kalt den for B, gått helt fint. Hæ? Men beløp er et fint ord. Men jeg kunne gjerne kalt den B, men da måtte jeg endre B nedover her. Det er en lokal variabel som kan brukes inni her. Den skal få samme verdi som fra datasettet. Ok, nå kommer jeg inn hit, og hva skal jeg gjøre? Jo, det er
to situasjoner egentlig vi må ta hensyn til. Det ene er at den bilen, vi har lest en utgiftspost om den bilen fra før. Da ligger den i Erøy. Det andre alternativet, den ligger der ikke. Første gangen er selvfølgelig Erøy tomt, og da er det bare ett alternativ, ligger ikke. Men vi tar ikke hensyn til det at det er tomt, for det vi sier, let gjennom antall poster Erøy. Og hvis den er null, som den vil være første gang, hva skjer da? Vi utfører ikke den. Da legger vi inn posten, så vi får én post. Så det at Erøy er tomt, det er ikke annerledes enn at det kommer en ny bil. Men hvis Erøy ikke er tomt, si at det ligger 10 biler her, så må vi gå gjennom den 10 ganger og se, det ligger den bilen der fra før. Og hvis han ligger fra før, så legger vi inn beløpet, og så bare hopper vi ut. Da har vi gjort jobben. Men hvis vi leter her og ikke finner han og kommer hit, så sier vi, oi, vi fant ikke den ideen. Det er altså en ny bil det snakker om. Øker antall poster, antall biler i vårt tilfelle, med 1. Øker Erøyet med 1, så går fra 1 til denne verdien nå, og så legger jeg inn data om den siste bilen i det siste elementet i Erøyet. Så når vi har kjørt gjennom det hele, så vil antall poster være lik antall forskjellige registreringsnummer vi har lest. Og beløp vil da være summen av utgifter for hver enkelt registreringsnummer for hver enkelt bil. Så det som gjenstår da er å skrive ut resultatet. Vi kan jo se nå, hva er antall poster? Jo, det blir 3, og det stemmer for å gjøre 3 forskjellige biler. Ja, jeg har ikke laget denne der rekordboksen som vi skal ha det i, så det må jeg gjøre nå. Mer presist. Tekstbilutgifter heter den, og vi skal da legge inn resultatet her. Da kan vi gå for i lik 1 til antall poster. Ja, kanskje det går bra det her. Bygg opp en tekst. Det første ja, trenger vi si, nei, vi putter inn regnummer her først vi. I det. Og kanskje vi bare skal ha en sånn. Og så var det en VB New Line. Og så bør vi kanskje sette en tabell til blanker den ut før vi starter. Yes. Når vi kompilerer det her nå, så får vi en feilmelding. Han sier at i er ikke definert. Men så sier jeg, men jeg har jo definert i der. Hvorfor får jeg den feilmeldingen? Riktig. Den her skopen, som vi sier med fint norsk, for i-en, den er herfra til hit. Den er lokal.
Scopen for antall poster, det er hele modulen. Så den i-en ikke er definert. Vi må si din is-integral. Da skulle alt gå bra. Vi setter den stoppa der. Debug. Nå er han fornøyd, for i-en er deklarert der. Når vi kaller disse rutinene den her, så vil disse variabler bli opprettet automatisk. Det heter dynamisk allokering. Når jeg kaller setin, så vil den i-en her og id-en og beløpet bli opprettet automatisk. Når vi går ut av setin, enten her eller her, så vil den plassen bli frigitt tilbake til datasystemet. Så du kan bruke den om igjen og om igjen. Så disse lokale variabler, i det øyeblikket du går ut av en prosedyre, funksjonen sub, så er ikke de tilgjengelige lenger. Og da trenger ikke vi avsette plass for dem. Den plassen blir da frigitt i hurtiglager til maskinen. Skal vi kjøre denne saken? Vi har tre forskjellige poster. Vi har tre forskjellige bilnummer. Første er UA1 og summen 820 kroner. Neste er UA2, summen er 9156. Og den siste var UR99 med en sum på 300 kroner. Det gikk jo bra. Når vi kommer tilbake hit, så er selvfølgelig all plass frigitt. Bortsett fra, skal vi se. Den skal jeg peke på. Ja, det er ikke tilgjengelig noe av det her, for alt er nullet ut når vi kommer tilbake igjen. Vi er ikke inne i denne prosedyren lenger. Nå skal vi løse, det er noen spørsmål til deg før vi går til å løse oppgave C. Det er klart at vi opererer med disse dynamiske arrayene. De er litt skumle, de altså, men de er veldig nyttige. Så igjen, det er to måter å forstå det her på. Det ene er å kjøre gjennom programmet linje for linje. Tenk ut hva tror du skjer neste øyeblikk. Hva skjer? Forklar det som skjer. Og det andre er å løse oppgavene selv. Ja, men da har vi... Tar vi pause til kvart over, og så løser vi den. Og som dere ser, så har vi vært litt lure allerede, for vi kalte ingenting for bil, vi kalte en ID. Og min påstand er, i første omgang her, så var ID bilnummer. Men nå skal vi gjøre om igjen, nå skal det være ID være vask. Og det er ingenting i det programmet vi har laget, som gjør at vi forlanger at ID-en skal være et bilnummer. Så vask, service, diesel, altså utgiftstype, er like god identifikator som bilnummer for oss. Det er min påstand. Så vi må selvfølgelig gjøre noe om igjen. Det er klart vi skal gjøre. Denne her har vi satt inn ID-en, og det var bilnummer. Og i neste omgang så skal ikke det vi setter inn ID, vi setter inn utgiftstype her. Så vi må nok lage om igjen den der. Men den her, og den kan vi beholde akkurat som før. Det er min påstand. Så vi skal lage en ny knapp, så sier i den. Vi lager en ny knapp. Vi skal ta med begge deler her. Skal vi se, vi har laget stort. Den her var laget alt for stort da. Skal vi se litt av den litt mindre. Så får vi plass til litt av hvert. Og så skal vi dytte den i
helt inntil der, og så tar vi Ctrl C V. Hvorfor fikk jeg ikke med den da? Uff, caps lock. Og den kalte vi kombilutgifter. Da kaller vi den her for komutgifttyper, for eksempel. Yes, da har vi lot, og den kalte vi tekstbilutgifter. Da kaller vi den her for tekstutgifttyper. Og per da har vi gjort alt klart til å løse det her i neste time. Siden det var så genialt program, så saver jeg da. Da. Da tar vi pause til kvart over, og så fikser vi det neste i neste time.